Nå, i morgen det TV-galla, tralalalalalalala. Så jeg har tatt selvbruning nå. Den superduper. Works great. Og nå tenkte jeg skulle ta en plastikkoperasjon. Nei, ok. Poenget at jeg kjeder meg på fredagskvelden her i Trondheim. Tror jeg. Kjeder meg veldig, faktisk. Det ganske mye fester du kan gjøre med en kork. Ja da. Så det, ja, TV-galla, det blir morsomt, jeg gleder meg veldig til, så derfor så har man tatt selvbruning og føler seg fin, selv om håret det har sett ut som et fuglerede nå i en uke, fordi at jeg skal vente med å slette det ut til i morgen. Ja. Å nei. Festet tyggisen min. Gris. Fniff. Nei, ok. Ja. Poenget se på balkongen min. Ser dere det lyser? Oi, katt igjen. Se, fint. Jeg har pyntet til jul her, så jeg vet ikke hvem dialekt det var. Na-na-na-na-na-na-na-na. Klokka 10:30, ok, da skal man snart legge seg da. Bare at jeg får ikke sove om natten. Jeg får ikke sove om dagen heller, så det jo for så vidt et problem. Men nå får jeg i hvert fall ikke sove, fordi at jeg gleder meg så fælt i morgen. Jeg har lakket negler i dag. Rosa, tenk. Fordi at gallasjonen min rosa, den skal dere få se i morgen. Ok. No. No stripping for you. Ok. Men jeg håper alle har en fin fredagskveld, og så håper jeg at alle får en skikkelig fin helge. Og vi bloggast.